Nelson Daytona 6 Kong du Dame her inn på den siste svingen. En klinger, T Pure Diamond. Vi har 8 Nelson Daytona. Så kommer han Bjørn Steine med nummer 6 Kong du Dame. Ut et spor med T Pure Diamond. Kommer her ved utgangen av den siste svingen. En klinger. Nummer 10 Pure Diamond prøver. Lenger ut kommer han 6 Kong du Dame. Utgangen av svingen og ut i oppløpet her med en klinger. Midt i banen kommer 6 Kong du Dame. Ytterst der bak og så nummer 8 Nelson Daytona, men der østre fortsatt en klinger. 8 Nelson Daytona kommer med en superspurt lengst ut. 8 Nelson Daytona, men der østre en klinger.